God aften. En bortimot uslåelig rekord er i disse dager i ferd med å bli et faktum. Oddvar Brå fra Hølonda starter i sin femte vinterolympiade for Norge og går dermed inn i norsk skihistorie som en av de desidert største. Og da venter vi bare på bildene fra Calgary. Vi skulle være indirekte ute inne. Altså, vi er indirekte inne nå fra løypene i Calgary. Og det er vel Oddvar Brå som kommer der? Det er det, ja. Det er Oddvar Brå. Og Oddvar... Er du i form? Nei, det er greit, men jeg er litt nervøs etter flaggbæringen, for det tok seg på kreften at toppformen ble borte. Men jeg regner med at den kommer at mandag en kvart over ni. Oddvar, du og Ove Aunli har vel hatt mye gøy sammen i alle disse årene? Nei, ja, Ove og jeg har hatt mye moro, ja, det er helt klart. Jeg kan huske at vi hadde et spesielt pulver oppe i suppa til Thomas Vassberg før han gikk ut på femmila. Og han fikk alvorlige problemer underveis, han måtte ut av sporet hele tiden, så minst etter feil så ble han nummer 68 på femmila i 76, og det ble han ikke bli for, men han er god i det nå igjen, så det var artig en sak. Og da Ove om natta løsnet noen skruer i rustende skivendinger, da gjorde de ikke annet enn å miste skia under staffet ved minnspurten i 76 i Zefeldt, og det var også moro. Men... Russet de hendene seg senere i Kollen-VM i 82. Ja, jeg hadde siste etappe med Zimatov. Da kom jeg med brua der oppe i Kollen, så hadde jeg litt av sag på staven, Zimatov. Så ble den borte i meg, og jeg har gjort sitt til at staven min brakk der i innspurten, så... Men selv om vi går langrenn, så er vi ikke langsint for sånne bagateller, nei. Det er viktig. Du, Thomas, ta beste bort til meg, og så kommer jeg etter om en stund, så tar vi et glass smørbrød. Oddvar, hva skal du gjøre med Gunde Svan her i Calgary, for eksempel på 15-kilometeren? Nei, men Gunde Svan er det bare en ting å gjøre, og det er å låse ned i soveposen om morgenen slik at den kommer for sent til start, så det skulle være greit. Hvor lenge kommer du til å holde på som skiløper, Oddvar? Nei, altså det er for så vidt greit, men jeg kommer til å holde på i hvert fall til Gunde Svan om Thomas Vassberg gir seg, og etter det så kommer jeg til å satse på å gå på ski til alle vinter-OL er arrangert i alle fem verdensdeler, og det gjenstår jo både Afrika og Australia, så det skal bli artig der. Til slutt, Oddvar, hva skal du begynne med etter at skiene er lagt på hylla? Nei, jeg kommer en Ove og jeg til å satse for fullt på å kvalifisere oss til det norske OL-landslaget Tomannsbob. Det er klart. Dette er Norges idrettsforbund. Herfra administreres hundrevis av våre kjære og kjente idretter, takket være bevilgninger og sponsorpenger for millioner av kroner. I denne bygningen derimot holder NVF til Norges ukjente idrettsforbund. Herfra administreres hundrevis av ukjente idretter, fordi forbundet aldri har fått en krone hverken i bevilgninger eller sponsorpenger. Hva slags idretter er det mulig å drive i Norge i dag uten fem flate øre? Vi skal nå se noen korte glimt fra siste NM i ukjente idretter, som ble arrangert på Halvfet utenfor Lillestrøm. Her ser vi Mons Pram fra Hellerasten, som vant finalen i tilløp. Og med disse karakterene er Pram kvalifisert til Europacupen i Rostock til våren. Dette er Jens Mandelstuing fra Svinestien Sportsklubb, som blir en klar vinner av trompetstøt i klasse 2B. Og med et støt på hele 188,7 decibel i lett motvind, vinner herr Mandelstuing sin sjette kongepokal til odel og eie. Finalen i lediggang ble svært spennende og kunne by på norsk rekord også denne gang. Den glade, om en noe overraskende vinner, var Herman Sturekål. Han vant på hele 2 timer og 34,5 minutt. Rekrutteringen til lediggang er for tiden sterkt oppadgående, meldes det fra Arbeidsdirektoratet. Øvelsen vi nå skal se er en tradisjonell gutteøvelse, nemlig sidesprang, men norsk mester i åpen klasse ble likevel tullet seg bort, også på norsk rekord. Den nye rekorden er på 1,80, 75 kilo, og lyder navnet Ralf. Den gamle rekorden lød Thorvald og var noe kortere. Til slutt vinneren i kunstløp, nemlig Sirkeline Mørtel fra Pengelens idrettslag i Namsos. Hun kan vente seg en alltiders fin billepremie og et oppgjør med Nasjonalgalleriet. Og med dette sier Norges ukjent idrettsforbund takk for seg.
Robin Perry, 12 years of age, a future Olympian. On a remis la flamme à la jeune Robin Perry, 12 ans, un futur espoir olympique. Det hersker fin og optimistisk stemning i det norske ishockey-landslaget, nå like før brakeløs her i Calgary. Om en time så åpner det norske landslaget i direkte sending mot et av verdens sterkeste ishockey-lag, det sovjetiske. Og vi spør landslagskaptein på det norske ishockey-landslaget, Preben Løvenstjert. Hva skiller gårsdagens spillere fra dagens norske ishockey-spillere? Nei, det er altså markant skille, vil vi si, fra gårsdagens landslagsspillere i forhold til de som nå er på landslaget. Tidligere så, ja, de var flinke skøyteløpere, de skjøt veldig hardt og spilte riktig og sånn. Men i forhold til i dag har vi jo et veldig, veldig høyt intellektuelt nivå på norske landslagsspillere. Jeg tenker for eksempel på utdannelse. På laget nå som skal stille i kveld, så har vi jo leger, vi har advokater, vi har dataeksperter. Vi har til og med to forfattere, det er de som spiller Beck der nede. Så vi kan kort og godt si at det intellektuelle nivået på landslagsspillere, det kan ikke sammenlignes med det nivået som var før. Selv går jeg for eksempel på BI. Og hvordan har du tenkt å slå sovjeterne i kveldens match? Jeg spør, hvordan har du tenkt å slå sovjeterne i kveldens match? Ja, du, der har altså guttene og jeg blitt enige om, vi har nettopp hatt kolokvium, eller da studiesirkel, inne i garderoben her. Og vi har blitt enige om at vi kommer til å puffe dem mye mer inn i rundene, altså dytte dem så de detter med meg, for det er nemlig lov. Vi kommer også til å fly veien for dem, vi går inn for å prøve å løpe foran dem og sånn, og liksom irritere litt og sånn, og gjøre det vi kan. Og så tror jeg nok at vi må lage litt flere mål, det tror jeg er litt viktig. Så vi har bestemt oss, guttene og jeg nå, vi sitter og spiser pølse inn for oss nå, at vi skal gjøre alt det vi kan for å slite bolsjevikene helt ut. Så det kan vi gjøre. Til slutt, Preben Løvenstjert, hva er målsettingen eller drømmen med vinter-OL her borte i Calgary? Herregud, den var... Hva skal jeg si da? Jeg tror det måtte være hvis vi greier på å slå Sovjet så vidt i finalen. Ok, lykke til med matchen, og lykke til takk for det. Arrangerte vi bedriftsmesterskap i synkronsvømming. Synkronsvømming? Ja, men hvordan du holdt på å drukne, vet du. Du og Petersen, husker du ikke det da? I år arrangerer vi halvmaraton. Tenk på det da, du. Bedriftsmaraton. Alvorlig talt. Tenk på det da, Kurt. Altså, premien er verdt 10.000 kroner. Tenk på det også, hvis vi kunne kjøpe en ny parabolantenne. Med 17 kanaler med sky og hele greia. Ja. Jeg mener samme hva det er. Vi kan jo bare selge det. Ja, det er det. Vi kunne til og med få råd til å bytte ut brusmaskinen. Nemlig, fatter. Se her. Hvor er det? Der, ja. Nei, du må skrive over streken, fatter. Over. Der, ja. Kurt med K, fatter. Kurt. Kork. Kork. Ja, der kommer akkurat. Fint. Kork. Ypperlig. Opp mot fatteren.
Jeg er påmeldt. Tenk det. Halvmaratonmester. Toppen, toppen. Og vi skal stå bak deg, fatteren. Vi skal hjelpe deg hele tiden. Ja, vi skal aldri svikte deg, Kurt. Vi er i gang. Foran den store halvmaradondagen i morgen. Første premien er så godt som vår. Bussen står og venter. Veteran? Ja. Ha med noe til deg, fatteren. Medalje. Det henger nå. Når du kommer deg på beina så fort som mulig igjen. Neste år, bedriftsmesterskap i boksing, vet du. Og vi skal hjelpe deg. Ha det, fatteren. God bedre. Ah, kom! Nyhetsavdelingen beklager at vi kom i skade for å glemme vårt lørdagskosseri i kveld. Og for å bøte på dette, setter vi over til vår tålmodige mann i godstolen. Du skal ikke ha andre bud enn meg, sa postbudet, og rakte presten den pappeska han hadde tinga. Selv om det i dette gamle ordtaket var snakk om en pappeske, så er det likevel ingen som kan skulde korke presten eller postmannen for å være tette i pappen. Kven er egentlig tett i pappen? Det er offselig mange som sier at alle de andre er pappskaller, medan en selv aldri er det. Fell du til dømes i freisting og sier til en kamerat at han er tett i pappen, så må du rekne med å få deg en kraftig kinnhest, eller ørefik, som det heter på opppusset dansk. Eller den brønn dobbelt så lenge, sa mannen, han kløvde vedkubben i to. Hva med folk før i tida? Var de pappskaller? I gamle dager trodde de at Tore Vær og Kvervlevinner var gudenes vrede. Men samstundes fann de mellom annet opp både jule og elden. Så tett i pappen er det ingen som kan skulde deg for å ha vorte, øvorte. Eller er de pappskaller de bokserne som lever av å daske til hverandre i hovet? Neppe.
De er millionærer av de folk i hopetall betaler svære summer for å se på daskinga deira. Eller der kan hende de tette som er forkjøla, med propper i både nase og øyro. Ja, men enten kan en vente til det går over av seg selv, eller blåse kraftig et par ganger i snytefilla. Da er en ikke tett lenger. Og sak. Nei, det nytter ikke å spøke med noe som helst i en tid som den. For svar er enkelt, og vært en gruelig oppleving. Jeg som sitter her og dill hver veke så jeg mest felles svevn. Og dykk som annen hver helg sitter og glor på lørdagen i godt og vel 100 minutter. Kan hende er det vi som er tette i pappen. I forbindelse med kveldens sofa-debatt gir vi nå et lydkurs i debatteknikk. Første bud er skaff en sofa. Som debattant er det viktig at de sørger for riktig bekledning, som blant annet ikke trekker for mye oppmerksomhet. Gjør en verdig entré og hils høflig på publikum og andre tilstedeværende. Finn deretter deres plass i sofaen. Annet bud er, finn en solid sofa. Ikke sitt med ryggen mot publikum. Hils høflig på deres sidedebattant. Men ikke overdriv. Når deres motdebattant er i gang, vær tålmodig og lytt. Behersk dem mens deres motstander kommer med motargumenter. Når det blir deres tur, så bruk veloverveide ord og argumenter og framfør dem på en slik måte at de allerede fra starten får et overtak på deres motstander. Når de skjønner at motstanderens argumenter er langt bedre enn deres egne, innse da at de har lidd nederlag og ta konsekvensen av det. Innse at de aldri kan bli noen god debattant, og forlat studio i den stand det var da de kom. Lykke til! Inn i det nye året 1988, og vårt land står foran en rekke nye internasjonale utfordringer og oppgaver, og vi spør utenriksministeren, er de optimist? Ja, klager han det. Selv om det dreier seg om alvorlige, seriøse utenrikspolitiske spørsmål, så må vi i utenrikspolitikken ha lov til å være litt humoristiske, kunne le litt av situasjonen. Bare ikke går utover andre. Men hvilken utenrikspolitikk er best for Norge? Det er klart at den beste utenrikspolitikken som Norge kan ha, det er ikke å ha noen utenrikspolitikk i det hele tatt. Det har vi alltid blitt respektert for, og det er en linje vi konsekvent kommer til å følge i årene fremover. Hva med spørsmålet om russiske mellomdistansraketter som truer Norge? Da har jeg tatt et initiativ som betyr at innen 2 år så vil alle russiske raketter flyttes helt opp mot de norske grenser. Og innen 5 år så vil alle russiske raketter, alle som en, være plassert på norsk jord. På norsk jord? Ja. Du har vel aldri hørt om noen som har fått sine egne raketter i huet før, har du det? Nei, det har du ikke. Det betyr at dersom russerne avfyrer sine raketter fra norsk jord, så vil de lande alle andre steder enn i Norge. Altså helt ut av norsk territorium. Og da har vi oppnådd det vi vil. Men det kan jo bety katastrofe for våre naboland. Ja, de har et problem der. Det er ikke tvil om det. Fra OL-studio skal vi nå sette over til Calgary for en stutt oppsummering av de olympiske vinterleikene så langt. Ja, det er vel ikke denne vegen vi klarer triksa oss og bilete her. Det skal vel helst være andre vegen. Ja, hopp! Ja, det ser ikke ut til at vi får kontakt med Calgary.
Så der har vi nok et døme på at den finske produseren ikke helt kveit hva han driver med på. Kveit. Kveit skal det vel være. Det er en feil her. Ikke kveit, står det her, ja. Kveit helt hva han driver med på. Vel, da får vi mellombels ta noen idrettstelegram hjemmefra. Først et fotballresultat. Jerv 1919, altså uavgjort. Og slik ser da tippekupongen ut. Så skiskyting, der Archibald Skjelver prøvde å skyte seg sjølve på liggende, men bomma og fikk tre strafferunder. Så volleyball, men Bergkameratene mot Hellerasten 3-1 og KFUM Volda mot doping. Det var da en merkelig melding. Den står her, og da må jeg vel referere henne. Og det har jeg gjort. Og medan vi snakker om doping, så er det helt klart at Guljajev ikke hadde vetskap om at han hadde gitt de anabole steroidene til Crosby uten at Geir Karlstad kviste hva det dreide seg om, og at Guljajev dermed ikke hadde snakket med Crosby før Crosby kom og møtte Karlstad, som ikke hadde fått de tablettene. Guljajev hadde noe forstand om at han ikke hadde vete å gi til Crosby, og som gjorde sitt til at Geir Karlstad fall på 10 000 meter. Tror du jeg får sove av dette, altså? Ja, fru Tøfler. Dette er det sterkeste vi leger kan skrive ut av sovemedisin, og får de ikke sove etter dette, da er jeg redd vi ikke kan hjelpe dem. Sånn. Og husk 2 timer daglig. Lykke til. Tusen takk skal du ha. Vær så god. Takk. Ja, god dag. Det var den, ja. Ja, det tar nok litt tid, så hvis de vil sitte ned og vente litt, så tror jeg det er best. Takk. Fru Tøfler? Ja, da skulle dette være i orden. Jeg kan garantere dem at av dette får de sove. Men husk, 2 timer daglig. Lykke til. Jeg gir opp, ja. Hver gang den tida kommer skal levere inn selvangivelsen, så er det vår snekke som får bråket. Myndighetene påstår at vi driver og tar imot penger og honorar uten å betale noe skatt. Det gjør vi vel ikke. Ikke noe mer enn andre i hvert fall. Ja, det kan vi jo. Henne kanskje da, at vi tar imot i hel ved, som det blir kalt. Men også de andre håndverkere tar imot uten å betale noe særlig. Tenk på bønna for eksempel, og disse skreddera. De tar penga sine rett i fôret. Bønnene til og med stønad. De andre folk, elektrikere for eksempel, de tar uten sikring. Eller ujorda, som de selv sier. Rørleggere, hva tror du de gjør da? Rett i røret, eller rett i sluket. Også en grei måte å gjøre det på. Blikken slager akkurat det samme med dem. De mottar alt sammen uten å senke blikket. Murere, de tar det helstøpt. Vi har også andre folk som driver ordner på den måten der. Vi vet at fiskere, dem også, er ikke noe bedre enn vår stem. De tar det rett i garnet. Eller, som det heter også, på juksa. Jeg vet jo alle også, det er ikke helt klart. Tannlegger, mottar det blyfritt, eller som de ynder å si selv, uten regulering. Det er en kamerat av meg som er drosjesjåfør. Han tar mye, han. Taxifritt. Proffboksere. Dem driver sånn. Den tar rett i trynet. Og hvis han der, vet jeg for noe, Carl i Haven, Carl i Hagen, hvis han skulle ta noe litt på kanten, så vil selvfølgelig ta det sukkerfritt. Det er håpløst. Ja, det er håpløst. Særlig nå når vi snekkere har fått denne selvangivelsen. Det ser jeg hvordan den ser ut. Den sa bare at de skulle fylle ut navn og adresse her, men resten skulle de greie selv. Jeg prøvde meg et år siden, jeg er med å sneke dansk. Jeg sa jeg bare, dansk er bare for å hosteve av på sneke at noen berek her. Og det gikk et års tid, men så oppdager de det. Skjønte fort at jeg kom fra kampen. Ja. Nei, det går ikke. Men disse hvitsnipparbeidere, dem får de aldri fattig. Dem tar de ikke.
Skal jeg vise deg et eksempel på en skikkelig hvitsniparbeider? Følg med her, da. I disse dager får skattemyndighetene vite alt om vår økonomi. For å skape balanse i forholdet, gjør vi det nå helt omvendt, ved for eksempel å ta en nærmere titt på skattedirektør Willy Ovesens private økonomiske forhold. Og skattedirektør Willy Ovesen, det kommer kanskje som en overraskelse på folk flest at de helt privat har investert over 1,5 millioner kroner i et alpinanlegg i Danmark. Kan det være noen klok investering? Jeg vil si med en gang at disse 1,5 millioner kommer til å være en meget god investering. Det vil gi seg en avkastning på det mange dobbelte. Det er helt overbevist om. Og så over til den store skattejakten som myndighetene har drevet den siste tiden, og publikums reaksjoner på den. De siste tallene vi har fått fra Troms viser at det på samtlige private konti i fylket plutselig ikke er mer enn 42 kroner. Hva kan grunnen til det være? Jeg er en smule overrasket over de tallene vi har fått fra Troms fylke nå. Og forklaringen på det er at vi hadde varslet skattyderne lenge før de skulle fylle ut selvangivelsen om at vi kom til å undersøke alle bankinnskudd og renter av disse. På grunn av manglende bevilgninger så vil enkelte bransjer aldri mer bli kontrollert av skattemyndighetene. Hvilke bransjer gjelder dette? Det vil gjelde banker, forsikringsselskaper, forskjellige slags meglere, advokater som driver utlånsvirksomhet, hypotekforeninger, sparekasser, samvirkelag og så videre. Alle som driver formidling av lån. Men minstepensjonister derimot, de kan regne med kontroller. Det er helt sikkert at det blir kontroller, ja. De har jo selv så stor gjeld, Ovesen, at de sender inn flere selvangivelser. Hva slags økonomisk betydning vil det kunne få for dem? Det vil kunne få stor økonomisk betydning. Gjeldsrentefradrag i selvangivelsene utgjør ca. 30 milliarder og er den desidert største fradragsposten ved ligningen. Men denne enorme gjelden deres, Ovesen, på over 30 milliarder, det skulle vel ikke tyde på at de rett og slett slurver i deres privatøkonomiske forhold, vel? Ja, slurver, det er kanskje ikke det riktige uttrykket i denne forbindelse. Det er vel ganske enkelt at viljen til å betale skatt er ikke stor nok. Kringkastingssjef er selvsagt avhengig av en dyktig sekretærstab som til enhver tid sørger for å tilrettelegge arbeidsdagen best mulig. På kringkastingssjefens kontor legges det først og fremst vekt på systematikk. Det er viktig at ikke arbeidet utsettes, men utføres i den rekkefølge det kommer inn. Møtevirksomheten spiller en avgjørende rolle. Det er på denne måte viktige avgjørelser tas. Kringkastingssjefen er levende opptatt av personalets velferd, og er selv med på mange saker som personalet er opptatt av. Det er ikke få dokumenter som skal påtegnes i løpet av en arbeidsdag, og ikke sjelden er kringkastingssjefen vert for utenlandske gjester som er kommet for å lære. Radio- og TV-driften er i stadig utvikling, og i utbyggingssaker er kringkastingssjefen en viktig brikke. Den daglige arbeidsrutinen er ofte krydret med hyggelige innslag.
Og en kringkastingssjef går ikke av veien for å hjelpe vanlige mennesker som har vanskeligheter. Kringkastingssjefen er klar over at hans syn ikke deles av alle i samfunnet. Men han ser det som en plikt å lytte til dem som har noe på hjertet. Arbeidsbyrden er imidlertid konstant, og stadig nye avgjørelser venter for at dette apparatet skal fungere. Men selv for en kringkastingssjef tar arbeidsdagen en ende, selv om den i virkeligheten ikke gjør det. Kringkastingssjefen er for eksempel levende opptatt av samfunnets minoriteter. En kringkastingssjef får kanskje ikke mange oppmuntringer i sitt virke, men setter pris på at publikum er levende opptatt av de to mediene han er valgt til å lede. Er det der enten henvendelsene kommer per telefon eller per brev. Imidlertid, nok en dag er over for en kringkastingssjef i folkets og kringkastingens tjeneste. Thank you.
Thank you.